For å utvikle praktiske ferdigheter har vi valgt å dedikere en egen bolk som vi kaller for metode, hvor den første episoden vil ta for seg problemhåndtering. Dersom du som student i praksis har møtt på svar som «Vi har gjort det sånn i alle år», når du har søkt forklaringer på hvordan og hvorfor visse ting gjøres, så er du slettes ikke alene. Derfor vil vi i dag utforske en effektiv metode for å identifisere og lese slike utfordringer. De fem hvorfor. Ved å systematisk stille hvorfor-spørsmål repetitivt, avdekker man årsaker til problem på et djupere nivå, og man legger et grunnlag for mer effektive lesninger. Mitt navn er Elise, jeg er sykepleier og masterstudent i entreprenørskap, og skal nå ta deg gjennom stegene for de fem hvorfor for å implementere denne metoden. Det første spørsmålet man kan stille seg er, hvorfor skjedde problemet? Den første gangen du spør hvorfor, bidrar til å identifisere den umiddelbare årsaken til problemet, og det er rett og slett en grunnleggende tilnærming til kritisk tenkning og problemløsning. Hvorfor skjedde den umiddelbare årsaken? Ved å identifisere de underliggende faktorene og mekanismene som ligger til grunn for problemet, får man en mer helhetlig forståelse av situasjonen, noe som igjen kan føre til mer effektive lesninger. Hvorfor skjedde det som førte til den umiddelbare årsaken? Fortsett å grave dypere for å finne de underliggende årsakene. For når man graver dypere for å finne de underliggende årsakene til et problem, oppnår man en mer omfattende og detaljert forståelse av situasjonen. Og dette det gir verdifull innsikt som kan brukes til å utvikle målrettede lesninger. Hvorfor skjedde det som førte til de underliggende årsakene? Når man undersøker hvorfor hendelser eller faktorer førte til de underliggende årsakene til et problem, så kan man få ytterligere innsikt i den kompleks dynamikken som har ført til situasjonen. Å utforske disse dype lagene gir en mer omfattende forståelse og gir mulighet for målrettet handling. Hvorfor skjedde det som førte til alle de identifiserte årsakene? Dette spørsmålet det tar analysen et steg videre ved å avdekke rota til problemet. Spørsmålet leder til en mer grundig analyse til hendelseforløpet og de underliggende dynamikkene. Å bruke tid og energi på å stille gjentatte hvorfor-spørsmål det kan være litt uvanlig og unødvendig ved første øyekast. Men faktisk så er dette en kjempekritisk prosess for å virkelig dykke ned i kjernen til problemet og ikke bare skrape på overflaten. Å oppnå en grundig forståelse til problemet er avgjørende for å danne et helhetlig bilde. Så selv om det kan være merkelig, så er denne dybden nødvendig for å identifisere og adressere problemets kjerne.